så Joakim, i dag skal vi spille Restaurant Rush. Restaurant Rush, det mener at du skal gi kunden noe mat. Fordi de skal bestille noe, og så har du så tid på deg. Hvis ikke så stikker de. Den som har servert flest kunder hadde det. Så nå trenger jeg cooked chicken. Står det her for meg. Så da med Janne cooked chicken. Og så bæsjer du på bordet. Og noen ganger så bæsjer du på bordet. Jeg tror ikke du skal forestille bæsj, men jeg sier at de bæsjer på bordet. De tenkte bommen da. Og på andre. Nå tror jeg. Nå kunder, det er dårlig business! We are to clean the tables. Nei. Hva vil du ha, min kjære venn? Rå gullerot. Ok, vi Hva vil du ha? Shine apple. Rå gullerot. Jeg skjønner. Bare stikk det. Ta det eple og stikk. Jeg er så vennlig. Dirty table, de bæsjer på bordet. Hva vil du ha? Jeg er liksom bare hei, stikk restauranten, men når du er ferdig. Bread. Hvis du skal vann, så går du ut til krana. Bread. Ta den. Og du skal ha... Stopp ganske fort. Snow cone. Jeg vasker den nettopp der. Ta den. Dirty table. Send. Ja, sett deg da, det er jo flere. Vil du ha bestillingen raskt? Ok. Milk. Jeg vil ha melk og cooked chicken. Hvorfor skal du ha melk? Vil du ha kanin? Er det en god kombinasjon? Hæ? Er det en god kombinasjon? Hva skal du ha? Dirty table. Basket rabbit, ok. Seedless watermelon. Dirty table. Ta den. Shiny apple. Chocolate cookie. Hvor er chocolate cookie? Det er chocolate cookie. Ta en chocolate cookie. Jeg må vaske bordet. Braised rabbit. Der. Ta den. Snow cone raw carrot. Boom, boom. Cone raw carrot. Porkchop. Sånn. Dirty table. Bæsj. Jeg står på bæsj på bordet. Braised rabbit, skal vi se. Dette er så vanskelig å huske alt. Cooked pork chop. Der er cooked pork chop. Vil du ha det? Ja, vær så god. Melk og eple. Snow cone. Dette er på Hive forresten. Det er hivemc.eu. Ja, det er Marius husker alt det. Jeg tok du den ikke? Jo, jeg tok jo rett på Saipen. Nei, ikke deg. Han der ble... Found a fish. What? Vi har prøvd dette rett. Jeg skulle ha melk også. Ta melken! Så jeg har ikke tid til deg. Cook stick in water. Hvis du kan du kan bare gå til springen og ta det. Der og der, sånn ja, forsvinn. Det er så mange. Vil du ha cooked pork? Cooked pork chop and shiny apple. Cooked pork chop and shiny apple. Cooked pork chop and shiny apple. Han skulle jo ha cooked pork chop. Er det cooked stick? Jeg rekker ikke det. Og soppstrings kan han også ha. Bread and pumpkin pie. Og så kokt steik, ja. Pie. Han skulle ha innmari mye da. Jeg rakk godt. Sånn 1 sekund igjen. Shiny apple and filter. Rekker ikke. Han. Snow cone pumpkin pie. Er det mulig? Du mistet poeng i solkår. Det fant jeg ut nå. Water and flown fish and water. Sånn, ta det. Dirty table. Du skal ha vanilla cake and flown fish and vanilla cake. Jeg bare hopper på bordet for å få det til å gå litt raskere. Jeg også. Du skulle ha cooked stick pork chop. 10 sekunder til stengetid, og så kommer folk inn! De er så teit.
Åh, vi fjerde! For meg så står... Ja, ok, du fikk fjerde. Hvordan fikk jeg 179 poeng? Jeg fikk 61 og kom på fjerde. GG. Wow. Det er vanskelig spill, altså. Ja. Skal vi avslutte episoden? Vi kan ta et til. Nei, vi avslutter episoden. Ja, men... Vi møtes sammen. Hvilken hub er du i? Jeg er i hub... Du er i hub 1, ok. Jeg? Ja. Er det Joakim? Jeg er i hub 1. Hvis du hører på hva jeg har å si. Jeg er ikke i hub 1, jeg. Ja! Jeg bare går opp der for folket. Hvor er du? Ja, hvor er det? Der du ikke tror at det skal. Her, jeg er bak deg. Hæ? Du er hvor? Her, bak deg. Nei, så er det ikke. Vent litt. Jeg må bare... Du vrir hodet ditt. Ok, jeg skal vri hodet mitt. Usch! Hæ? Hæ? Hei. La oss avslutte her. Jeg tar meg ut her. Ja. Jeg håper dere likte episoden av hva var det spilte? Rush. Ja, noe sånt. Restaurant Rush. Restaurant-Rush. Ja. Så håper jeg at lenger en tommel opp. Sånn til Joakim. Ja, en tommel opp. Og så abonnerer det. Abonner er helt gratis. Så håper jeg at vi ser dere til neste gang. Ha det! Ha det! Ha det!